my god, welcome back to the Smesh. Hello. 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 Vi tenkte vi skulle kjøre sånn event, sa vi. Ja. Vi har ikke gjort noen til oss. Nei, jeg synes det morsomt. Det faktisk ikke noe nytt for meg. Men du kan bare sette på sånn et eller annet, for jeg må jo bare... Ok, if you work together, check it out, Bowser Jr. should be a piece of... Kake. Kake. Jeg vet ikke hva det er. Det høres veldig rart. Quick. No. Because he's got up to right there. Men vi skal jo ikke være... Det skal ikke være dem to. Jo, det er det som er eventen. At vi skal være Luigi og Mario. Men jeg skal være Jarl. Jeg tror jeg står fan. Og så er det. Du trykker på I. I. Jeg håper knappen. Der. Famé. Oppvarmende. Du skal være Famé. Da tror jeg bare lar den stå på normal, jeg. Ja. Og så bare, cool. Og så starter den. Det er veldig bra. Det blir kanskje. Mm-hmm. Jeg er så glad for hvem Mario er. Jeg er så glad for ikke den. Okay, vi må bare drepe den før han gjør ting, skjønner du? Ja, oppe her, ja. Ja, ja. Vi må drepe den. Drepe den. Se, han er så retard han er, da. Luigi er jo. Bære han, vet du. Nei, kom hit, da. Stikk han, vet du. Der, da. Så bare poke han i magen. Åh, shit! Der kom Papa Bowser, da. Papa Bowser. Vi skulle drepe fortere, for da hadde ikke... Åh, shit! For da hadde ikke Papa Bowser kommet. Se på, da. Han går på Mario, skit, du... badesalt, ink, liksom. Hopp, der. Oh, der. Du kommer badesalt, ja, så kan du bli som Luigi. Bowser, gå! Bowser, slutt! Jeg dreper deg. Hør du? Fy faen, Matt, det er sånn akkurat som å se det sammen. Åh! Du skal smekke deg. Mara, du skal smekke deg. Du er så stygg, du. Du er din... Hå! Rape! Rape! This is rape! Wow, ok. Jeg blæser han med sverd, ikke jeg? Gjorde du det? Får du sverd, eller? Jeg har fått sverd. Se nå, jeg kan si det tornad. Haha, heid. Oi. Hva er det? Hva er det du drev med der? Mario bare bøyer seg ned og bare hehehe. Jeg skal lett ta deg bakover. Vi klarte det. Vi fikk 500 guller. Fikk vi det, eller? Ja. Åh, skal vi se det da? Nå er det Pokemon Beatles. Åh, yeah! Pokemon Morty Bell. Pikachu! Jeg er Pikachu. Jeg... Du kan bytte? Ja. Hvis jeg går på random, kan du velge... Er det... Hvordan er det? Ut på siden. Der. Nei. Nei, det er ikke bra. Vi kan ikke bytte. For player 1 skal være Pikachu. Nei, da skal jeg være Kjær. Jeg bare, ja, sånn. Kjær. Det er Pokemon. Jeg glemte å se hva vi skulle. Jeg tror vi finner ut av det nå, tror jeg. Det er Smash, så jeg tror vi skal smashe. Mm. Åh, oh, shit, det er også mot Ninja Motherfuckers. Ja, sånn tette Pokemons. Ikke slå. Ha! Purple Rain. Purple Rain. Skal snuke deg, men... Åh! Oh. Skal ikke, men... Der, vet du. You push me, bitch! Ta Lucario, så kan du ta den der andre. Skal jeg la ha... Jeg kommer sikkert bare glemme den jeg skal ta. Ja, men det er samme. Bare... Kom her, ja, Lucario, kan du... Fucker! Ja, Power of the dragons. Raff. Ei! Jeg får ikke tak i den. Kom hit, din dritt! Der er han. Hvordan blir han Charizard? Det er en good question. Åh, ja, den blir... Åh! Den har flere Pokemons. Flere Pokemons. Ta den, Pikachu! Ta den, Charizard, kom her. Nei, det var deg, det. Det er ikke meg. Jeg er på landet. Hå! Det er lynom. Der. Oi, jeg har fått en ting. Hva gjør tingen? Åh, den blåser. Den blåser. Se på han dusten da! Kom igjen, Pikachu. Ikke gjør sånn. Stakk. Nei, ikke slå. Ups. Åh, du klikket for den greia. Åh, slutt! Ja, takk. Nå stikker du den i meg. Åh, nei. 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 Åh. Åh, ja. Når jeg døde, så ble jeg Lucario. Gjør du det? Tydeligvis. Ja. Vi klarte det. Da kommer vi videre til... Åh, Little Mac. Men nå har vi et valg. Hva er et valg? 1000 guller. Oi, oi, oi. Skal vi ta Getting Healthy? Eller Wizarding Owner? Jeg spiser veldig usunn sånn, så vi tar ikke Getting Healthy, ja. Jeg tror kanskje vi trenger det. Ja, men McDonald's er liksom feb, liksom. Ja, men gå ned på den der, da. Den? Ja, men da må vi til den der... Da må vi være Nesso Village som tull. Har du virkelig... Shit. Har du virkelig lyst til å være... Nei, jeg er litt usikker på det, ass. Shit. Fuck, man har ikke det. My name is Luca. Nei, det passer litt bra, det er Lukas. Lukas. Men det er ikke Lukas som bor der, det er Luka. Jo, vi bare later som det er Lukas. Ok, men vi er jo ikke Lukas. Åh, shit, her var det mange folk. Hva skjer? Åh, god. Smash them to hell. Hvor er jeg? Du driver jo lenger som bowlingkule eller sånt. Gjør det. Wow, bil, slapp av. Ok, kan. Ok, hva gjør den? Vet du hva? Det her går ikke an. Åh, det går jeg er, jeg. Er der oppe, ja? Ja, du er den villageren.
Og jeg bare slår mot banken mitt. Falko, din dritt, kom hit! Er det der Elsa? Det er ikke Elsa. Elsa! Let it go! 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 Stikk av deg, Elsa! Åh, brenn da! Var det meg som fløy? Nei, du lever du. Jeg døde. Faen, altså, det er Elsa. Kom her, Elsa! Nei, det var deg det. Jeg kan ikke er deg. Nei, Elsa, kom her. Gang meg, Elsa. Ja! Du er to små barn. Du har ikke en gudstrøm. Åh, dæven! Det tror jeg var meg. Jeg tror jeg er for fløy, men jeg gjorde det. Fikk at du kan ikke ha hana di oppå der, for da er jeg sikkert. Jeg går inn på et hus. Hvor er jeg? Du da! Det er en pikk min dritt. Jeg hater denne strømmen da. Hva er det han gjør for noe for lønning, liksom? Han... Altså, så stort huet han har. Problem. Han er fra... Hva heter du spillet da? Jeg tror vi vant. Nei, kom her, ja. Motherfucker. Ja. Åh, gud og hopp da, vet du. Det er greit, du er en ful, men... Ja, for at det er... Åh, som meg, som meg. Whee! I believe I can fly. Du kunne fly. But it was all just a lie. Nå tror jeg vi må getting healthy. Se, nå må vi getting healthy. Nei, fader også. Yes, jeg kan være Little Mac. Vi kan få til å kjøpe mat etterpå for det. Ja. Ok, cool. Er jeg en sånn default bitch? Du er default bitch. Du er faktisk Wii Fit trainer. Og selvfølgelig er jeg Wii Fit. Men jeg er Lille Mac. Kom her. Pac-Man. Pac-Man. Oh, shit. Du gissa på meg. Jeg bare, aha, jeg bare kan touch this. Du. Oh, damn, Little Mac. Gjerne, hvor slenger det? Jeg var faktisk ikke så dårlig. Jævla blek på akkurat som meg. Du var grå, liksom. My walker, liksom. Grey walker? Grey walker. Pac-Man, kan du bare stikke av? Jeg er ute for banen. Er det greit? Det går helt fint. Det er en pistol her. Så vi tar den pistolen igjen. Slå? Skyter Pac-Man. Oi, nå går alt sakta. Hvorfor driver du nå med yoga, hva? Det er yoga-sharing. Altså, går du litt ny... Jeg skal skyte, Kirby. Hva skjedde med Pac-Man der? Åh, vi har HP, ja! Det fikk ikke med meg før nå. Nei, det er ikke jeg det. Så han ble faktisk knocka ut. Hopp! Åh, nydelig! Jeg ikke stå oppå der da, Kirby! Kom dit! Åh, der da. Du bare knocka ut. Wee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 e
Oi, oi. Dokkan. Dokkan. Time warp. Kasum. Oi, jeg hang i. Didi er med kulene nok, da. Didi again, bitch. Didi Kong er med kulene. Donkey Kong er dritirriterende. Wow, shit. Her var det for mye greier. Ja, det er det. Jeg må ta ting. Au, wow. Jeg passer på den. Jeg går ned her. Ja, vi skal ha en tydeligvis gangbang Mario. Kom her. Smakk. Mario, kom her. Kom her, Mario. Det er liksom veldig stor. Oi. Ja. Nei, så kommer han tilbake. Ja, men det er jukset. Wait. Det må du skjønne du også. Åh, vi skal bare ikke la han komme til toppen. Åh, oh, ok. Åh, oh, den der andre drittdonkeren min driver å eie meg her. Slutt! Ok. Oh, vi må passe på her oppi. Nei! Der, der! Nei! Du! Skallen. Skallen nå. Jeg tror vi må begynne å lese, greit. Ja, jeg tror det kan være lurt, eller? Det var sånn, jeg tror, i hvert fall jeg er sånn at vi ikke kommer til toppen. Men nå er det på stikk, ass! Hallo, apen av kenguru. Jeg er ikke sikker at det var sånn. Hæ? Hva du snakker om? Er det du preker om? Jeg vet ikke. Apen fra Peru! Og så er det vi var. Hvor er det du har fått fra Donkey Kong fra Peru? Jeg vet ikke, pappa. Pappa sa sånn det apene fra, at det ble kalt apene fra Peru, ikke sant? Okay. Etter og sånt. Så hvis de var løvene fra etter annet, så er de drikker, åh, vi er løver, drikker, men hvis de ble kalt aper, så bare, njø! For det krever sånn en bananskalle på fotballbanen, sånn, de klikker jo helt. Så de er apene fra Peru. Ok, men. Ok, les. It's a high-octane battle in a world of high-octane fighters. Don't get left behind. For reward, clear within 25 seconds on normal difficulty or higher. Okay. Let's do this, bruh! Hva er det vi skal, da? Jeg vet ikke. Men til vi leste vi det, og det var ikke noe mer hjelp i det. Nei, det var ikke det. Vi skulle clear det. Ok, bare drepe den. Hvor er jeg? Kom her! Du sa det. Åh, wow, jeg er Sonic. Jeg kan ikke være Sonic. Han er too fast. Kjerne. Get the free. Jeg tror jeg er den ene. Wow, slapp av. Åh, shit. What the fuck er det du der? Jeg vet ikke hva jeg gjorde. Ok.
Det er liksom, hvem er det meg? Det er... Oi, klokke. Oh, shit! Hva? Whoops! Okay, failure. What just happened? Det var bare total kaos, og alt gikk for fort. Prøv igjen. Okay, shit. Så tror jeg vi gir oss etter den. Ja. Explosive smears! Hey, du, Vent. Sonic. Er du klar? Ja. Er du klar? Ja. Åh, det er dog kul. Hva? Smears! Åh! Jeg er ikke en menneske, jeg er en hedgehog. Åh, nei, nei. Kom opp, kom opp. Hva? Nice. Åh, oh, nei, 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 opp! Åh, oh, my god. Åh, oh, shit. Kom, stikk av. Der, nydelig. Det er liksom, det er... Hæ? Åh! Sånn. Det er liksom... Åh, oh, jeg tror det var 24,5. Eller 24,6. Det er flinke. Vi var flinke. Vi klarte det, vet du. Vi got sprint of glaives. Sprint of glaives. Men da tror jeg det holdt for denne episoden her. Ja. I think. Skal vi bare sjekke hva neste var? Nei, ikke sjekke hva neste. A very nice trip. World peace. Men det blir neste gang. Kanskje neste gang. Kanskje ikke neste gang. Kanskje neste, nei. Nei. Kanskje ikke. Kanskje ikke. Ha det. Ha det bra. Ha det bra. Ha det. Fink av det til mikrofonen. Ja. Edit. Så er det fondet på kameraet, for å si det sånn.